Rent vann, vann til å drikke og til å lage mat av, er ofte, så å si alltid, et problem i Arktis, i alle fall et problem i Longyearbyen. Der er nok vann i Breelven om sommeren, men det vannet er så fullt av slam og grus og stein at det må i tilfelle stå ganske lenge og synke ned før det kan drikkes. Og enda verre var problemet på vinteren. Da hadde de jo snø naturligvis ut for husveggene, men det var ofte veldig uforurenset av forskjellige årsaker. Men her i Longyearbyen hadde de altså disse isdammene. Innover her bak meg var det 3 små innsjøer, og der kunne de hente ferskvannsis. De sopa snøen vekk av isen og skar isblokker, som de så kjørte med hest og slede til boligene i Longyearbyen og lempa av utenfor husdøra eller i en tønne. Og der kunne husfar eller husmor gå ut og hakke løs ferskvannsis og smelte til matvann og det de hadde bruk for. Etter hvert som de begynte å bygge opp gruve 5 litt lenger inn i dalen her, så bygde de opp nødvendig vei inn til gruve 5. Og da ble den veien en slags demning for isdammene, og de fløt sammen til en stor innsjø. Og der har vi nå vårt vannbasseng. Det ble lagt inn pumper og rørledning herifra på 60-tallet tidlig til byen. Der var et slags ledningsnett i byen før den tid, men også de kalte gruvevann og gruveledninger, for de hadde bruk for vann i gruvene. Og det var vann som var pumpet opp i basseng av elva, fra elva, og det vannet var ikke så godt til matvann. Og det ledningsnettet kunne de da bruke når de la inn denne 3 kilometer lange rørgata herifra inn til byen. Så kom de til det midt på 60-tallet, og vannproblemene i Longyearbyen var løst for all fremtid. Nå har vi et godt, fint drikkevann. Der er et stort høydebasseng lenger borte her, der det står til eventuell avslamming, hvis det skulle være noe sånt, men også for å gi trykk til kranene i huset hjemme. Hvis vi går i Longyearbyen, så er det ganske karakteristisk at det ligger rørgater langs alle veiene. I gamle dager var disse rørgatene bygd av tre. Det var 3 kasser, godt isolert. Og i denne rørgata lå også rør med varmt vann fra kraftstasjonen, kjølevann fra turbinene på kraftstasjonen, som gikk inn i boligene og var radiatoroppvarming. Alle husene hadde godt med varme. Og de røra holdt også tint ferskvannsledningene, slik at vi ikke hadde problemer med frysing. Der rørgatene var fine å gå på vinterstid, når det ble så rene for snø, eller på sommeren, hvis veiene var alt for sølete. Rørgatene er der fortsatt. Nå ligger de på bakken og delvis i bakken. Men grunnen til at de er sånn oppe fra selve bakken, er at permafrosten den gjorde at det kunne ikke graves ned. Da ble det telehivning om våren, og røra kunne sprekke disse gamle støpejernsrøra. Veien her så ikke ut før de begynte å legge asfalt. Det var en blanding av kullstøv og små skiferstein som var knust til fint grus, gjørmete. Så alle tok av seg sko når de gikk inn i hus, hvor som helst, for ikke å dra med alt dette kullstøvet og skiten inn i boligene. Og det er en skikk som har vedvart ennå. Og det har sin betydning, enklere renhold. Og så blir vi så mye snillere når vi går i strømpelestene. Det er ikke så lett å sparke noen i rumpa med ullsokker på, som det med sko.